Ja, se her, ja. Det der er ikke verst for å være bare 5 måneder. Så opp i håndstående, ja. Ups. Bra, Ron. Oi! Se der, her har vi det. 5 måneder og kryp som en, ja, en 16-åring på fylla. Ja, det... Nei, vi tar litt her. Jeg ser han får tak på den her nå. Bra. Au! Ikke så vondt. Skal jeg hjelpe han litt?